Og siden du vår nyeste gjest, så må jeg jo nesten introdusere deg. Du jo kommentator i Dagens Næringsliv, skriver veldig mye om Europa og utenriks nyheter, og så har du jo i tillegg vært korrespondent både i London og Brussel. Og da Line leverte EØS-utredningen, så skrev du at utredningen sitt viktigste funn var at alternativet til EØS EU-medlemskap. Hvordan begrunner du det? Jeg synes det begrunnes ganske godt, fordi de har jo gått gjennom disse to, eller tre alternativene til det, og de sier at det går an. Vi går ikke konkurs eller noe sånt hvis vi velger en annen tilknytningsform enn det, men vi vil miste en god del fordeler, også økonomisk. Det er jo sett på Schweiz, sett på Kanada, sett på Storbritannia, og det funker ikke så godt. Det er det ene delen av det, slik at den debatten er nok noe skrinlagt. Det ene. Det andre hovedfunnet er jo det som for så vidt er sagt de siste 20 årene, at man må være tidligere inne i prosessen for å kunne påvirke EU. Er det eneste alternativet til EØS-avtalen EU, slik du forstår din egen utredning, Line? Altså, jeg mener det et helt fair standpunkt at Norge ikke bør være med i EØS eller EU, sånn som en del mener, men da må man forholde seg til realitetene. Og jeg tror at en beslutning om å gå ut av EØS-avtalen vil umiddelbart skape veldig stor usikkerhet rundt oss, som vil få betydning, og det vil være et samfunnsomdannende prosjekt. Vi er så sammenvevd med EU gjennom EØS-avtalen, og veldig, siden vi har vår nordiske nabo Sverige her, altså veldig mye av det nordiske samarbeidet, vil jo nå innenfor rammene av EU-EØS, sånn at vi vil miste en viktig markedstilknytning, men også politisk og interessetilknytning. Og så kan man mene at det er det verdt, fordi vi vil stå alene. Men for å være liksom svare mer brutalt da, på spørsmålet, så mener jeg at utredningen viser at det er i realiteten ikke noe alternativ. Og jeg ønsker ikke å åpne en EU-debatt i denne omgangen. Jeg mener at vi skal snakke mer om EØS-avtalen, som er veldig viktig for oss, og som vi kanskje i for stor grad har overlatt til eksperter og aktivister å mene noe om. Vi er liksom redd for, hvis man sier jeg synes ikke det funker så bra, så er svaret, ja, men da må vi melde oss ut. Det skaper en debattform som er veldig slitsom, og som gjør at det egentlig blir mindre kritikk enn det burde vært. Altså, det er jo helt fair. Og helt riktig, fagbevegelsen for eksempel bør jo være kritisk til en del av det som kommer av lovgivning fra EU. Det er jo våre kamerater i Europa. Ofte mye skarpere diskusjoner der på møter i Brussel enn hjemme. Her er vi litt sånn for puste, fordi vi vet at noen kommer og sier, men hvorfor kan vi ikke bare gå ut da? Altså, ja. Poenget er jo at du er ikke med i debatten i Brussel. Vi er jo med det i våre europeiske federasjoner, det var det jeg mente. Okay. Ja, men ikke, da hadde jeg på meg fellesforbundsnappen et øyeblikk. Ja. Ja. Men det ikke det er beslutningen Nei. Til oss. Nei. Steinar, hva mener du da? Line skulle jo svare på hva er alternativene til EØS-avtalen. Hva slags alternativ ser du? Nei, jeg er enig i det utvalget jeg har konkludert med, og det som er ofte fremme, altså det som er i debatten vi har i fagbevegelsen, har jo ofte vært at få til en bedre frihandelsavtale. Er det mulig? Ja da. Og det synes jeg utvalget har sagt at det er så enkelt er det nok ikke, men jeg tror også det er viktig å få fram at de diskusjonene og forslagene som har vært, blant annet det landsmøtet i 2019, fellesbundet du refererte fra, så er det ikke sånn at det har vært ja eller nei til EØS-avtalen. Det er mer nyansert enn det som kommer frem. Det kommer ofte frem at her er det ja-side og nei-side, men også de som er kritiske til EØS-avtalen, sine forslag
har jo vært, har jo egentlig vært bygd opp for å få med seg mest mulig folk på at en først skal forhandle fram en bedre avtale med EU før en sier opp EØS-avtalen. Og hvis den ikke får til det, og så videre, og så videre. Der. Så, og det er akkurat det. Altså, det er det som er solgt, at det må være mulig å få til en bedre avtale, men vi skal selvfølgelig ikke si opp EØS-avtalen før vi har fått til en bedre avtale. Og der synes jeg nå at utvalget sin konklusjon er litt mer edrulig, og hvor den påpeker på utviklingen i EU, som er mer og mer kritisk og gir særfordeler. Det er ikke sikkert at vi har fått på plass en så god EØS-avtale hvis vi har forholdt den i dag, og viser et eksempel fra andre land. Så dere med å egentlig bygge opp og tro at vi skal klare å forhandle noe som er bedre, at EU skal gi oss det som et grunnlag for å si opp EØS-avtalen, er vel litt sånn litt blåøyd, vil jeg tro. Ok, det synes jeg vi kan gå litt inn på de erfaringene som Storbritannia og Schweiz har ved å stå utenfor. Altså, begge steder er jo land hvor det er helt greit. Altså, igjen, det er jo ikke noe undergangen om man velger en annen tilknytningsform enn dette her. Men når det gjelder Storbritannia, så har jo, det er ganske vrient å regne på det, for det skjedde så mye annet, men fagøkonomene sier at siden den tid så har de mistet mellom 3-5% av BNP, målt mot hvis de hadde fortsatt medlemskap. Og det er ganske mange milliarder i en stor økonomi som Storbritannia, ja, som sliter med helsevesenet. Ganske mye for et lite land også, faktisk. Ja, som sliter med ganske mye. Schweiz klarer seg alldeles utmerket, men Schweiz er Schweiz. Altså, vil vi ha milliardærparadismodellen i Norge? Tror ikke det, altså. Line, du har vært litt inne på det byråkratiet som de har bygd opp både i Schweiz og i EU for å klare å, når de skal forhandle og tilpasse og innføre diverse ting. Jeg har bare lyst til å si, altså, det er veldig viktig det Kjetil sier, at det er jo ikke tilknytningsformen alene som avgjør alt om hvordan det går i et land. Altså, jeg har blitt angrepet litt for liksom, hva er galt med Schweiz, og hvorfor er det så negativt til Schweiz? Og da må jeg bare si at Schweiz er et utmerket land, de klarer seg helt sikkert fint, men det er jo ikke sånn at det er tilknytningsformen alene som avgjør hvordan det går med et land. Jamfør EU, 27 land, det er kjempestor forskjell på Bulgaria og Sverige, sånn at vi må jo gjøre en analyse basert på den situasjonen vi står i. Norge blir ikke Schweiz om vi melder oss helt ut, for å si det, hvis noen tror det. Og vi blir ikke Tyskland om vi melder oss helt inn. Mm. Så brexit, altså den avskeden der, er jo også ført til noe med EUs forhold til utenfor land. Fordi at Michel Barnier, altså han som forhandlet for EU, som nå forrige uke ble statsminister i Frankrike, det han gjorde var at de klargjorde mye mer sånn hvordan forholdet til andre land er. Så han lagde en sånn trappetrinsmodell, hvor det som det får av fordeler ved å være tilknyttet innen markedet, kommer med forpliktelser. Og vi er liksom i den aller tetteste utenfor klubben, men så går det oppover, og så kommer du lenger unna, som da gir større frihet, men færre fordeler. Steinar? Jeg var jo gjest på kongressen til britisk LO i fjor høst. Ja, fortell. For et år siden. Jeg kan bare si det at det britiske samfunnet og britiske arbeidsliv er litt tøffere enn det vi har i Norge. Men den skal jo ikke være så langt utenfor Norges grenser for en skjelle. Men det som var helt åpenbart er, når du prater med folk, for sagt det fra talestolen, er jo i forhold til brexit-diskusjonen de har, er jo at de ønsker, selv om det var urealistisk, så ville de primært ha fått på plass en avtale som vi hadde i Norge. Det var på en måte deres mål, de mente at den avtalen de nå har med EU er mye dårligere enn EØS-avtalen vi har med EU. Og den får de ikke. Men Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum var jo i Storbritannia og nærmest feiret brexit og sa, se her, dette kan vi få til i Norge også. Det var vel mange som jublet til å begynne med, men jeg vet ikke, jeg har kjørt til Jubel-Europa akkurat nå. De har ikke snakket så mye om det de siste par tre årene. Til å begynne med så det jo sånn ut, eller da sa jo Boris Johnson, som ledet kampanjen mot og som ble statsminister, at det skulle være verdens enkleste ting å få til en avtale med EU hvor vi fikk alt det vi trengte og slapp forpliktelsene. Og så gikk det ikke slik. Og det har nok seget inn, i hvert fall i Senterpartiet, jeg tror ikke i nei til EU, men det er en annen skål. Ja,
Nå skulle ikke dette bli en EU-debatt, men la oss gå tilbake til litt hvorfor det er så vanskelig å diskutere EØS. Du har på en av de podcastene du har vært på etter dere la frem denne utredningen, og la meg legge til, du har vært på veldig mange podcaster og seminarer og møter for å fortelle om hva dere har lagt frem. Men du beskriver forholdet til EØS, at det er noe som folk ikke tør å diskutere, fordi det er så mye tekniske ting som gjør at det er liksom ekspertene som diskuterer EØS, og så kan vi andre være for eller mot EU? Kan du utdype litt der? Ja, nei, som du sier, jeg har vært veldig mye rundt, og det har vært kjempeinteresse for utredningen. Det er egentlig kanskje til noens overraskelse, og litt min egen. Jeg får en veldig sterk følelse av at det er et sug etter kunnskap om EØS, og det er et sug etter å snakke om det på en litt mer forståelig og vanlig måte. Det har vært et felt hvor liksom de ruler, de som kan flest direktiver, og jeg sier noen ganger at etter å ha vært liksom dypdykket i dette feltet i 2 år, så har jeg også selv erfart at det er et område med stort potensial for å bli belært. Altså, det er lett å si noe feil og bli arrestert, og det sånn synes jeg ikke vi skal ha det. Altså, det er klart at det er en del ting som er komplisert, men vi diskuterer jo politikk i Norge, selv om vi ikke husker paragrafene i grunnloven. Mens jeg har opplevd altså selv akademikere som har liksom betrodd meg at de synes det er veldig krevende. De er redd for, altså, hvordan var det igjen med det topilarsystemet? Altså, det er liksom akkurat som vi må igjennom en sånn ABC for føreprøvene, og så gjenta dem med jevne mellomrom for å tørre å mene noe. Og det gjør situasjonen litt for enkel, tenker jeg, for politikerne våre. Det er liksom helt greit å bare ikke snakke om det, eller å snakke om det på en dårlig måte. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere også, da, av flere grunner. Mm. For det første fordi at EU blir jo kritisert for å være veldig langsom i sin prosess på å lage lover. De siste årene etter pandemien og etter fullskala-invasjonen i Ukraina, så har de gått i ekspressfart sammen med det grønne skiftet, slik at de pumpes ut. Og så er det en annen skål, det er at mye mer av det som eller kommer av det på en annen måte. For det første får det at det er vrint. Du får det som heter forordninger i stedet for direktiver. Forordninger er lover som virker umiddelbart i medlemslandene. Direktiver kan du tilpasse, og det er mer sånn handlingsrom da, for å gjøre det selv. Og når det blir flere sånne, så blir det mer vrint. Og så blir det mer vrint fordi de har begynt å lage sånne pakker, som er ting som er delvis er innenfor EØS-avtalen, delvis utenfor, som gjør det vanskelig. Altså. Så ja, det bør snakkes om, men det er ikke lett. Nei, da, det er ikke lett. Men det er jo litt sånn politikkens oppgave å oversette. Og når diskusjonen blir litt sånn, det er 10.000 direktiver i år, altså. Og så vet vi at masse av det er sånn matreguleringer som er helt, altså, helt basic, helt greit. Liksom. Så vi trenger jo på en måte en offentlig debatt som kan hjelpe oss å bidra der hvor det er nødvendig. Der hvor regjeringen trenger å høre hva som er viktig. Og sånn sett synes jeg den energidebatten som har vært. Mange synes det er litt sånn rart, hvorfor er ACER blitt den store fienden og sånn. Må se det som et uttrykk for en sterk bekymring for konsekvensene, og at dette er et uoversiktlig og utrolig komplisert felt av den energireguleringen. Og da må vi vite hva mener egentlig politikken om dette, og det er jo ikke så lett når det er så kryssende interesser selv innen regjeringen da, på det. Steinar, nå skal du få ordet, og så mens du får ordet så ber jeg teknikeren om å ta på en slide her, for da ser vi hva politikerne sa til Fellesforbundet for 5 år siden. Da skal vi bare se om den går ut. Ja, der har vi den. Kan du gå tilbake til hvordan var ordskiftet på Fellesforbundet om alle disse nye direktivene og ACER og innleiereglene. Hvis du tenker landsmøtet i 2019. Ja, når vi 5 år tilbake. Så var det veldig mye knyttet rundt arbeidsliv. Altså, energipolitikken var på en måte ikke opp da. Den er kommet nå.
med fullt trykk. Det var i hovedsak arbeidsliv, og veldig mye dreide seg om faste ansettelser kontra innleie. Så at vi hadde jo også en intern diskusjon mellom bransjer i Fellesforbundet, hvor kanskje stemmen for et totalforbud var på byggsida, mens industrisida, verftsida, der var de avhengige av å ha utlandske arbeidstakere, og da også gjennom innle, bare det var i ordnet former, og de hadde avtaler på plass. Men i forhold til EØS-debatten så var det gjerne en argumentasjon på at herre var et område som man ikke kunne regulere på grunn av EØS-avtalen. Så jeg kan jo si at heldigvis så hørte ikke regjeringen på den argumentasjonen, fordi at de har jo da gjennomført en arbeidslivspolitikk som skulle ha vært umulig i henhold til EØS-avtalen. Så får vi nå se da. Fremover. Men altså, det var, i hovedsak så var det der debatten lå, og så var det da selvfølgelig en bekymring fra tillitsvalgte for eksportindustrien om at nå må ikke vi gjøre noe som gjør at vi også rokker ved markedsadgangen vår. Så det var et spenn i denne diskusjonen her, og det er det vel nå også, men jeg tror både i Fellesforbundet og gjelder også å flytte noe mye over til energidiskusjon. Ja, men der skjønner du. Det skal bli verre. I går så kom Mario Draghi, tidligere sentralbanksjefen, ble satt for EU for et år siden, og vi vet hva kan man gjøre fordi Europa holdt på å sakke ut massivt i forhold til Kina og USA på grunn av lavere produktivitetsvekst, lavere økonomisk vekst. Siden årtusenskiftet så har lønningene økt dobbelt så mye i USA som de har i Europa. Da vi startet å diskutere EØS-avtalen på slutten av 80-tallet, hadde Italia en økonomi som var like stor som India og Kina til sammen. Det er ikke helt slik lenger. Så sier han, dette må vi gjøre noe med. Hvis ikke, så må vi enten offre velferdsstaten, eller miljøet, eller friheten. Han kom med ganske drastiske forslag om en massiv, nærmest europeisk industripolitikk. Altså en aktiv næringspolitikk på europeisk nivå, og bruke 600-700 milliarder euro i året på dette. Og det er klart, en av de tingene han vil gjøre, også i tillegg, er at skal vi få til dette, må vi samordne europeiske energiproduksjonen på en mye mer effektiv måte. Og dette her, presset mot Norge for å bli med på det, kommer til å bli massivt. Å stå på utsiden av det kan koste oss dyrt, altså. Ja, og nå, da er vi inne på det som skal, denne delen, siste delen av panelsamtalen, før vi skal svare på spørsmålet fra salen, som handler om veien videre. For det man sier, det er at, eller det du sier i denne boka som vi ser her nå, som enda ikke har kommet ut, men 6. oktober blir den klar, så gratulerer med ny bok. Takk. Men poenget er i hvert fall at du mener at denne EØS-utredningen som Line har jobbet knallhardt med i 2 år, svaret på den, når, hvis det blir ny borgerlig regjering, blir en EU-utredning. Hva legger du det? Nei, altså det sier Høyre. At hvis de får makten, så kommer de, det kommer ikke til å bli noen ny medlemskapsdebatt i neste stortingsperiode. Blant annet fordi han Fremskrittspartiet er imot. Ikke sant? Tidligere debatter så har det vært venstresiden mot høyresiden, nå har de byttet litt side i den debatten. Men de skal lage en utredning om konsekvensene av norsk EU-medlemskap. Og jeg tror at resultatet av det er at vi får ikke noen ny medlemskapsdebatt i dette tiåret, men sjansen er svært stor for at vi får det i det neste. Men EØS-utredningen da, og EØS-avtalen, hvis vi kan se på hva tror dere blir de mest konkrete effektene av EØS-utredningen fremover nå? Ja, det er et godt spørsmål. Det er egentlig ikke opp til meg. Vi ble bedt om å gi konkrete tilrådinger, og det har vi gjort. Og mye av det er jo på litt sånn nitty-gritty, som kanskje ikke er så stor allmenninteresse. Altså alt fra at man må oversette mer, at det må være mer tilgjengelig, litt om prosedyrer i Stortinget. Vi er jo opptatt av dette med forankring og involvering. Skal man si hvordan få til det? Vi vil at ting skal ut på høring tidlig, at det skal sette seg i gang.
Utenriksministeren har jo gitt uttrykk for at denne utredningen ligger fremst på skrivebordet, og jeg har vært mye rundt i forvaltningen og presentert, og vi har jo en stor gjeng med slitere, EØS-slitere i forvaltningen. EØS-arbeidere, som du kalte det. Ja, EØS-arbeidere, ja. Som jobber jevnt og trutt, og noen av dem har vært med helt siden 94. Noen har gått av med pensjon, eller skal snart av med pensjon. Og de har nok innimellom kanskje fått jobbe for mye i fred. Altså, de har ikke hatt for lite å gjøre, men de får ikke alltid klare signaler fra toppen i departementene om hva som skal prioriteres. Og det er et stort behov for koordinering mellom departementene, men også i departementene. Sant? Det er et problem med noen departementer at EØS-arbeidet blir noe som foregår i tillegg og ikke er godt integrert. Så der har jeg fått i de miljøene, eller hva skal jeg si, blant disse arbeiderne, så sies det at de opplever at utredningen peker på mange veldig viktige ting for å kunne effektivisere og forbedre EØS-arbeidet. Og så håper jeg jo kanskje aller mest som for egen del at vi skal få til en bedre debatt, da. At det kan revitalisere EØS-debatten. Jeg synes vi skal diskutere EØS mer og ikke mindre. Og så vil det jo kanskje være naturlig at dette etter hvert ledes over i en EU-debatt. Hva skal debatteres om EØS? Nei, altså, vi må jo være åpne, da. La oss si at det blir så mye drit som kommer fra EU som vi ellers ikke ville hatt. Så må vi jo ha en åpen... Altså, hvis vi ikke skal snakke om ting, så blir det liksom... Altså, Europabevegelsen skremmer på den ene side. Det har de gjort veldig lenge, sant? At hvis vi ikke er med i EU, så går det til helvete. Nei til EU er liksom da på motsatt side, og det... Jeg har opplevd med norske politikere i mange år at en hovedårsak til at de ikke orker å debattere dette her noe særlig, er at det får ikke noen konsekvens. Altså politikere er interessert i å debattere prosesser hvor de kan være med å påvirke, og det er ikke så stas å diskutere noe hvor det uansett er noen andre som bestemmer. Nei, og bare la meg skyte inn at jeg har jo også snakket litt i internasjonale sammenhenger om denne utredningen, og da har jeg fått som respons om det du beskriver der, er jo ikke, altså det er det samme her liksom, i Danmark eller Sverige, at det er vanskelig å, altså folketinget er det ikke så opptatt av EØS, altså det er ikke sånn at det, så en del av de tingene vi sier er sånne typiske EØS-problemer, det gjelder på mange områder, de er litt mer generelle, så sånn sett så vil det ikke løse med å gjøre med et EU-medlemskap da, automatisk. Men det interessante der, dette er jo studert, for der er jo land veldig forskjellige i hvordan de klarer å løse oppgaven. Blant annet et av de veldig spennende funnene er at finnene får mye bedre gjennomslag for sine særstandpunkter i EU-systemet enn svenskene. Selv om de er halvparten så store, så det har en del med sånn manøvreringsdyktighet i dette spillet også, men vi er ikke med. Da skal Steinar få siste ord før vi tar imot spørsmål fra salen. Bare for å gå litt tilbake, du spurte jo om, først om Fellesforbundet sitt landsmøte, men det var jo der det som fikk flertall var jo å jobbe for utredning, for det er, som så ble fulgt opp på LO-kongressen. Det som var interessant når en begynte å presse på for å få gjennomslag for dere der, var jo blant annet at du har vist bildet av Jonas som advart om EØS-debatten. Han var jo ikke akkurat positiv. Han synes det her, det var altså begynne å vurdere EØS opp imot andre ting, det var, han brukte jo bildet på å vurdere på en måte ekteskapet. Ja, det var en forferdelig dårlig idé. Mens det var veldig positive tilbakemeldinger, litt jubel fra Senterpartiet og SV. Når utredningen kom på bordet, så var det motsatt. Og da var det sånn yes fra dem som var skeptiske, og så var jeg litt mer lunken, fordi at altså, her var det jo en del sånn quick fix løsninger som ja, men vi kan bare forhandle en bedre avtale og frihandle, eller, det var skutt ned, og så var det liksom låde fram det som er realpolitikken her, EØS-avtalen med sine plusser og minuser, eller EU-medlemskapet sine plusser og minuser, så det er egentlig det dreier seg om. Og jeg skal ikke spå om når den debatten eventuelt kommer opp, men
Ikke neste stortingsperiode, nei. Interessant perspektiv. Nå tar vi imot spørsmål fra dere og bruker de neste 20 minutterne på å svare så godt vi kan på det dere lurer på. Og da har vi først Sara fra Tromsø som lurer på om Line Eldring kan utdype hva hun mente med at pilene peker nedover i Storbritannia etter brexit. Jeg tenkte jo særlig på økonomien, at, og det står det om i rapporten, det som per da, altså da vi publiserte i april, var status at det er lavere økonomisk vekst. Det er også klare indikasjoner på økt fattigdom, altså at den britiske velferdsstaten, hvis du kan kalle det, sliter. Sånn at det som ble sagt før brexit, om at nå skulle NHS, altså det helsesystemet, nasjonale helsesystemet, få så og så mange millioner av pund, eller billioner, jeg husker ikke, nesten daglig til å bruke det. Det har ikke slått til. Så, ja. Men jeg, altså igjen, her får vi følge med og det er ikke sikkert at min konklusjon ville vært at om alt hadde pekt oppover i brexit, at dette var et realistisk eksempel for Norge å følge. Det er veldig vanskelig å vurdere, fordi at de melder seg ut midt under pandemien. Du har krigen i Ukraina, det er mange andre faktorer. Men derfor har jo da noen av de skarpeste økonomene i verden gått løs på dette her, og det nedfelt seg en del rapporter om det. Og så også det uavhengige organet til regjeringen, der, Office of Budget Responsibility, gått inn og analysert det. Og de lander på stort et sted mellom 3-5% mindre økonomi enn du da ville hatt hvis, eller en krympet målt mot et fortsatt medlemskap. Ja. Og andre spørsmål om det er noen som peker oppover. Ja, altså det er mange som sier det, men det er veldig få som har klart å legge frem noe fagfellevurdert forskning som peker i den retningen. Steinar, du har jo, som du sa, akkurat vært på landsmøte hos brittisk fagbevegelse. Du var litt inne på det at det var mange dårlige erfaringer, men en av våre seere lurer på om det finnes eksempler på noe som går bedre i Storbritannia. Så du noe på fagforeningssiden? Nei, altså, ja, både ja og nei. Altså, det har gått nedover med britisk arbeidsliv og organisasjonsgrad i flere tiår. Det startet med Thatcher. Noe har skyldes politikk, og det skyldes jo også, jeg vil si, endringer i næringslivet. Altså en del av de sterke områdene, kølarbeiderne og så videre, bortverftene er svekka. Sånn at det har gått nedover og nedover og nedover. Men for første gang så ble det jo da rapportert om, og noe var jo også i norske medier, om at nå har på en måte motstand begynt. Altså det har kommet så langt med forverret vilkår at nå hadde på en måte streikene begynt å ta seg opp, og det hadde knapt nok vært streiket, vet du, siden kølarbeiderne i midten av 80-tallet. Masse små, noen litt større som fikk oppslag i norsk media med jernbanearbeiderne, det var leger, helsevesenet, altså lærere. Sånn at det er tydelig at altså, nå har de kommet så langt, og det er ment at for første gang så kanskje begynte også organisasjonsgraden å bekke litt oppover. Og jeg fikk også kommentarer fra noen som satt sentralt i britisk LO som sier at det er jo faen ikke rart at det har gått nedover med oss. Vi har jo ikke klart å mobilisere motstand. Så hvorfor skal jeg melde seg inn? Altså, nå hadde de klart det. Og vunnet fram, de har fått lønnsøkning på noen områder, så folk kunne ha noen begynt å se at ja, kanskje det nøtta likevel. For det var litt sånn formålsløst, og det gir å være en evig depresjon. Jeg kan bare altså, legge til, når jeg kom dit, jeg tok taxi fra jernbanestasjon ned til Kongresshotellet, og der vi skulle være, altså en helt klassisk engelsk taxi med en helt klassisk engelsk taxisjåfør. Og han lurte på hva han skulle og alt det der. Og så når vi var kommet fram, betalt, og så gå ut, og så bare snudde han seg, og så sier han «I hope you will work for the union. We need them now». Så det er sånn, ja, jeg tror på at det går an å organisere seg og få til bedre vilkår.
Har det snudd, så vil jeg si det det positive. Men i forhold til spørsmålet om det skyldes brexit eller ikke, det en annen. Ja. Og så har vi til spørsmål fra Mauro Tabora. Burde Norge sette Sveits som eksempel til etterfølgelse, både i økonomisk og politisk sammenheng? Det kan vi la spørsmålet gå rundt bordet. Skal vi se til Sveits, økonomisk og politisk? Ja, altså det er veldig mye som fungerer veldig bra i Sveits. Men det forutsetter jo at du tar vare på deg selv. Altså det er jo en annen type samfunn enn de nordiske velferdsmodellene. Du har, altså, det som vi her har jo alminnelig sosial velferd, er der forsikringsordninger som du betaler inn. Det er ekstremt desentralisert i de enkelte kantonene, slik at som har ulikt skattenivå, for eksempel. Altså, det er jo en grunn til at norske milliardærer flytter til Sveits. Det er ikke fordi det er et mer sosialistisk samfunn. Line, er det noe dere har sett på i utredningen som heter dere på et enormt byråkrati? I toget det går, og det går presist. Ja, altså, ja, på jernbanesystemet så er de suverene, tror jeg. Ja. Jeg synes jo alltid at Norge bør se seg rundt, og er det noe vi kan lære, men liksom ikke vi skal bli en kopi av Sveits. Sveits har en helt annen historie, en helt annen befolkningssammensetning, et helt annen konstitusjon for å Så. Men tror du EU vil åpne for at man får et nytt land som får forhandle frem så mange avtaler med EU som det Sveits har? De har jo begynt å snakke sammen igjen nå. Jeg har prøvd å finne ut hvordan det går. Og jeg får veldig motstridende info på det fra mine sveitsiske kilder. Fra at det går kjempefint til at det går til helvete igjen. Så men hovedproblemet ser ut til å være dette med fri bevegelse av arbeidskraft og at man kan bo og jobbe hvor man vil innenfor dette området. Det vil ikke Sveits være med på, selv om de jo er en storforbruker av nettopp den typen arbeidskraft. Det er 1,5 millioner som krysser grensen om dagen. Ja. Men altså, det som er helt sikkert er at EU vil aldri gå om på å lage en sånn avtale en gang til. Det sier de krystallklart. De mener det var en arbeidsulykke som skjedde på begynnelsen av 90-tallet i alt kaoset da, og aldri mer. Altså. Så det var et spørsmål fremme her om er det ikke noen piler som har pekt oppover i Storbritannia etter brexit? Og da, så vi skal ikke legge skjul på at en viktig grunn, altså et viktig argument i brexit-prosessen var jo dette med innvandring og stoppe innvandringen fra særlig Østeuropa og frustrasjon over det. Og det har de jo klart. De har jo klart å, altså ser du på innvandring av EU-borgere til Storbritannia. Ja, så har den jo økt kolossalt fra resten av verden. Ja, så er det altså pong, men migrasjonen fra såkalte tredjeland, land utenfor EU og Europa har aldri vært høyere. Så, ja. Mm. Så har du jo da med migrasjonen også disse båtene som kommer over kanalen, som er 10,000-vis av migranter, som da tidligere i EU i prinsippet kunne sendes tilbake under Dublin-avtalen, dit de kom fra. Men det sier jo franskmennene nå nei til. Så det var et problem der. Ja. Ja, skal vi se om vi har flere spørsmål her ifra dere ser da. Har ikke jeg fått opp flere spørsmål? Da foreslår vi bare runde av. Jeg tenkte vi kunne se tilbake på den forrige EØS-utredningen. Den er over 10 gammel, og den var på 911 sider, altså 3 ganger så langt som den EØS-utredningen vi snakket om nå. Men så skjedde det lite, og det ble snakket om at her var det Berge som hadde født ei mus. Så nå får dere avslutningsvis bare si kort, hva tror dere er den mest realistiske veien videre? Skal vi begynne med det, Steinar? Den mest realistiske veien videre, det er å få Stortinget, regjering, til å følge opp de viktige konklusjonene i den utredningen. Det med å både bygge opp større kompetanse, kapasitet på å være i forkant av EU, og det som skjer der, være mye tettere på, og ikke bare justen, men også politikken i EU.
Og så tror jeg at altså det med hva som er på en måte, nasjonalt ansvar og hva som er EU sitt ansvar, det må tydeliggjøres mer. Og så for å gjenta meg selv, som jeg har tatt flere ganger, i den nærmeste fremtid, og for oss så er det LO-kongressen, så vil det være veldig mye knyttet til energispørsmål. Og som da egentlig rommer hele den problematikken, altså alt ifra dem som skjer på ACER, som egentlig er etter modell av nordisk energisamarbeid, til dem som skjer på ACER, som noe som skal overstyres fra Brussel. Og den som har, du var jo innom ekspressfarten i det som skjer i EU etter Ukraina-krigen. Han har registrert også debatten på energisiden, prissiden. Så har han jo merket det at EU snakker ikke med én stemme i energipolitikken, fordi han registrerer debatten i Frankrike, Tyskland, Spania og andre land. Så skjer det, her er det land som ikke vil gi fra seg nasjonal styring over egen energipolitikk, samtidig som at det er behov for å samordne det. Så det er et område hvor vi ser hele EU-problematikken, nasjonalt ansvar, EU-ansvar i ett tema. Og det tror jeg skal bli veldig spennende å følge fremover, fordi at det får også konsekvenser for andre områder, hvordan det her nå utvikler seg. Ja. Line, du har jo i hvert fall oppnådd at vi snakket mer om EØS enn vi gjorde for en liten stund siden. Men hva tror du blir veien videre? Tror du du får tid til å gjøre den egentlige jobben din i Fellesforbundet, eller kommer... Det tror jeg Fellesforbundet håper i hvert fall. Jeg gjør jobben min i Fellesforbundet, men akkurat nå er jeg her som utvalgsleder. Jeg tror at altså, det var jo ikke et konkret problem denne utredningen skulle løse. Det var jo mange problemstillinger som skulle drøftes. Myndighetene har fått en del råd, men jeg tenker at nå må jo også LO, NO, altså, gjøre sin del av jobben. Og det både med å utvikle posisjoner og krav og snakke sammen. Og så er det veldig viktig med formidling. Kjetil gjør jo absolutt, er jo en i pressen som har fulgt dette feltet gjennom veldig mange år og skriver om det, og har sikkert noen fornuftige tanker om hva skal til. Jeg tror at hvis ikke denne typen internasjonalt samarbeid har legitimitet blant folk flest, enten vi er EU-medlemmer eller EØS-medlemmer, eller for den saks skyld det er en komplisert handelsavtale, så vil det sette disse relasjonene våre i spill og avtalene i spill. Så vi må, hvis vi ikke myndighetene klarer å sannsynliggjøre overfor folk at dette er noe vi trenger, og forklare det på en måte som de fleste kan forstå på energiområdet, så har det vært et, det er komplekst, men likevel jeg har møtt liksom høyt skolerte folk som når dette kokte som verst, var bare sånn at dette er nesten sånn ugjennomtrengelig. Liksom, hvorfor kan vi ikke gjøre sånn, og hva er det som setter prisen og så videre. Så det er en utfordring for demokratiet, rett og slett. På energiområdet så kan du jo få en konfrontasjon ganske kjapt nå, fordi EU har sagt dette at de vil ha implementert fornybardirektivet, som går blant annet på hurtigere utbygging av vindmøller og den slags, som jo ikke er så populært. Og det ser ut som om de satt en frist i august, som ikke spilte noen rolle, men sånn de sier, og oppfatningen er at hvis ikke noe skjer fra norsk side innen nyttår, så kommer det til å komme en form for mottiltak. I bunnen av dette her ligger at du skal ha denne store energieffektiviseringen i det grønne skiftet, og en av de utredningene som er laget på det sier at hvis man utnytter energiressursene, de eksisterende optimalt i Europa, inklusive norsk vannkraft, så kan man spare 30% av investeringene i ny infrastruktur og nedbygging av natur og sånt. Så det presset mot Norge kommer til å bli massivt. Konklusjonen i rapporten er akkurat den samme for så vidt som den forrige. Man må øke kapasiteten, må komme tidligere inn. Og med det tempo som er i lovgivning i EU nå, så vil det stille stadig større krav til norsk byråkrati om kompetanse, om kapasitet for å få det inn. Og jeg tror at det kommer til å gå en stund, og så kommer det til å bli full forstoppelse, og så får vi en ny EU-debatt. Ja.
Da sier jeg tusen takk til deg, Kjetil Hvidsvang, kommentator i Dagens Lærerliv, og takk til Line Eldring, takk til Steinar Krogstad. Hjertelig takk til dere som så på. Vi er spent på fortsettelsen.